Jeg føler at du har en litt sånn søringholdning mot meg. Hei! Hei. Oddvar. Ja, hei. Er det leiligheten? Ja, altså, jeg leier... Dette er en indre leilighet i den andre leiligheten som jeg har. Jeg leier deg ute som er bak det forhenget her, hvor du får ditt privatliv. Sånn, hvis du ville bare titte... Hvis du bare titter på... Hva er det nå? Altså, du er ute etter en leilighet, er du ikke det? En ettroms? Ja. Ja? Hvis du kom, så kan du se her. Her har jeg laget... Altså, det står litt rot og sånn her. Helt grei seng. Med puta. Kjøkkendel. Og jeg har bad. Med svamp. Er du ikke fornøyd? Unnskyld meg. Er det fordi at jeg er nordlending?